Og i dag så har jeg tenkt å lage en innkjøpsvideo fra London. Når jeg var i England så var jeg liksom opptatt av å gjøre ting og ikke shoppe så mye. Men jeg har fremdeles kjøpt litt ting. Jeg har sikkert glemt noe. Jeg glemmer alltid noe. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. På flyplassen så kjøpte jeg denne spinneren her, som faktisk lyser i mørket. Det er sick. Jeg kjøpte denne skikkelig teite genseren her, der det står I love London på. Men den der er sick varm og sykt comfy å gå i. Jeg elsker den. Selv om han er klein og cringe. Og så var jeg på sånn her vintage market. Der kjøpte jeg den her Adidas genseren. It's quite big. Kjøpte jeg den her. En Puma jakke. Og så står det et eller annet her. Jeg tror det er liksom et tysk fotballag. I don't really know. Så var jeg på en eller annen butikk, jeg vet ikke hva den heter. Da kjøpte vi denne NASA patch til å sy på den jakken min, og så en sånn button. Og så kjøpte jeg flere sånne button-ting. Plus jeg kjøpte en kopp som jeg ga til Henning. Butikken heter Forbidden Planet, det var sånn nærbutikk. Men jeg fant tre sånne buttons til jakken min. To av de er Harry Potter-relatert, og en av de er Adventure Time-relatert. Og så på enda et sånt market så fant jeg flere sånne patches. En med Pikachu på, en sånn der det står Space Explorer, og så en med en sånn fyr. Og så var jeg på Primark, når jeg kjøpte denne t-skjorten her. Der det står Central Perk på. Hvis du ikke skjønner det, så er det fra serien Friends. Det feteste jeg fant på Primark da, det må jo være denne snackerbuksen. Og så kjøpte jeg denne genseren her. Den fant jeg faktisk på gutteavdelingen, men den var dritfett. Og så på Primark så fant jeg en billig klokke, som sikkert bare kom til å vare i sånn 5 dager. Mamma kjøpte den her. Jeg vet ikke helt hvorfor. Sick, bra. Da var vi på Warner Bros. Studios. Og det var seriøst det beste noensinne. Men der så kjøpte vi, jeg fikk faktisk av mamma, denne t-skjorten her. Så fikk jeg dette skjerfet her, som er Ravenclaw-skjerfet. Og så måtte jeg så klart smake på Butter Bear. Og så fikk jeg denne koppen her til. Og så var vi på sånn random market-greier i London. Så kjøpte jeg denne genseren her. Der det står Hogwarts på logoen. Så kjøpte jeg denne genseren her, der det står treasure på. Jeg kan ikke si han er ekte, men jeg bryr seg om det. Og så på Tesco så kjøpte jeg 3 poser med Skittles, fordi jeg er avhengig. Men ikke nok med det. Jeg kjøpte en på flyplassen også, som jeg allerede åpnet. Så Skittles avhengig. Og så fikk jeg mye ny hårbørste. Ja, men det var i hvert fall alt. Det var ikke så veldig mye, føler jeg i hvert fall. Gjerne se vloggene mine fra London, og så følg meg på Instagram. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi med neste video. Ha det!